heter på fagspråket, som er altså en læresetning som vi kan henvise til når vi regner, uten å gjøre noe bevis. Sånn som vi gjorde i forrige time med å henvise til kvadratsetninger. Sånn som vi gjorde i forrige time med å henvise til konjugatsetninger. Så har jeg oppsummert ABC-formelen i et teorem, en læresetning, side 51. Og der det her kun dreier seg om andregradsligninger. Så hvis dere vil, så kan dere sette en sånn pil som dette her. Gjelder kun andregradsligninger. Gjelder kun for andregradsligninger. Så ABC-formelen har kun med det å gjøre, og ingenting annet. Andregradsligninger. Og det ABC-formelen finner, det er de verdiene for x som gjør at funksjonen blir null, altså nullpunktene. Så ABC-formelen har kun noe med nullpunktene til andregradsligninger å gjøre, og ingenting annet. Så viste vi generelt og skrev opp som en tredje faktoriseringsmetode at generelt at hvis vi har et polynom og finner nullpunktene til det, så har vi også faktorisert det. Et polynom, det er en funksjon som er av på formen, altså en lineær ligning. En førstegradsligning er et førstegradspolynom. En andregradsligning er et andregradspolynom. En tredjegradsligning er en tredjegradspolynom. Det er bare et generell betegnelse for ligninger på den formen. Og et 17-gradspolynom, det er en 17-gradsligning. X opp er de 17. Men det vi skrev opp her, da, som vi har visket ut igjen, det er den tredje faktoriseringsmetoden som sa at dersom vi har nullpunkter, så har vi også faktorisert uttrykket. Så nullpunkter og faktorisering er to sider av samme sak. Og det formulerer vi i et eget punkt på den setningen her nå, på side 51, nemlig at får det spesialtilfelle 3a, var det ikke det? Det er et spesialtilfelle. Det gjelder også mer generelt, men det her er spesialtilfelle kun for andregradsligninger. Så 3a er altså det spesialtilfelle at når vi finner nullpunktene til et sånt andregradsligning, et andregradspolynom om du vil, så er de gitt ved x1 og x2, for eksempel 1 og 5, sånn som det var i stad. Da vil vi kunne faktorisere f av x og skrive f av x på formen x minus 1 gang x minus 2. Så om dere vil, så kan dere ta den her og så skrive med pil under faktorisert form. Ok, da har vi skrevet under her at a kan skrives, skal vi se, vi kan også skrive på siden her noe eksplisitt, for vi tror vi har litt plass til det der på side 51, at f av x er lik ax i andre pluss bx pluss c er lik a, oi sant. A x minus x1 gange x x minus x2. Der det her er på faktform, altså faktorisert form. Og det her er ikke på faktorisert form. Det er på, hva skal jeg si, vanlig form. Dette er på faktorisert form, for det er gange og gange. Internt minus, ok, det er ikke så farlig, men det er gange, og det er det viktigste. Faktorisert form, en faktor, ganging. Så la oss se tilbake igjen. La oss se tilbake på det eksempelet en gang til. På side, hva det var, 54, var det det? Og det er der vi gjorde det eksempelet. Ja, på side 54. La oss se litt en gang til på det uttrykket der. For da, hvis vi har f av x
hva det var for noe da? Det var x I andre minus 6x pluss 5. Og da kan det skrives på formen, for vi fant at x1 var, det ene var 1, og det andre var 5. Da sier den formelen her at det her lik a. Hva vår a her da? Hva vår a I det tilfellet her? Det en, ja. Bra. Og b I vårt tilfelle? Minus 6, ja. Og til slutt C lik? Lik 5, ja. Det riktig. Hva sier teoremet da? Jo, og vi har også x1 og x2. Da sier teoremet at vi kan skrive a I andre, a x I andre b x pluss c kan skrives på denne formen. Ja, men da kan vi gjøre det da. A gange x minus x1 gange x minus x2. Og det lik a 1 gange x minus 1 x minus 5. La oss ta bare en liten test. La oss se, la oss sette inn x lik 1 her, og se hva vi får. F av 1. F av 1, det jo lik 1 I andre, minus 6 gange 1, pluss 5. Hva det lik? Jo, det 1 minus 6 pluss 5. Hva det? Det 0, ja. Så det jo slik det skal være. For det vi gjorde her, det var bare å sette inn eneren her nå. Vi satte inn x lik 1 der, inn dit og regnet ut, og da får vi 0. For dette her jo en av nullpunkter. Så skal vi prøve en test til. F av 5. Skal vi se hva vi får da. Da får vi 5 I andre minus 6 gange x, og x'en ved 5 nå skal vi prøve på, pluss 5. Ok, 5 I andre 25, 6 gange 5, 30, pluss 5. Det den. Hva blir dette? Det blir 0. Det sånn det skal være. Og vi tester det. Så vi ser at ABC-formen stemmer. Test 2. Nå har jeg lyst til å prøve den der, og se om den gir rett svar. Så tar vi da f av 1 her, og så setter inn her I stedet for. Vi setter inn 1 I denne ligningen I stedet for det har jeg jo lov til. Fordi at dette og dette jo det samme. Så la meg prøve. 1, ja, den ene trenger ikke å tenke på. Så blir det 1 minus 1 gange 1 minus 5. Hva blir dette? Så det jeg har gjort her nå, jeg har satt inn 1 her nå. Null gange 1 minus 5 pluss eller minus 4? Minus 4. Og hva null gange minus 4? Ja, så det blir null. Hurra! Hurra!
Ok, en test til. F av 5 da. Setter vi inn det her. Da blir det 5 minus 1 gange 5 minus 5. Hva blir 5 minus 1? 4. Hva 5 minus 5? Hva 4 gange 0? Hurra en gang til. Så vi ser det egentlig på styrmetoden. Vi trenger ikke å regne ut dette her en gang. Vi ser det bare på å styre. Vi ser jo at hvis x 1, 0. Hvis x 5, 0. Så vi trenger ikke å gjøre dette her hver gang. Vi bare stirrer på dette her, og så ser vi det. Med andre ord, hvis vi har faktorisert et uttrykk, så har vi umiddelbart nullpunktene. Så faktorisering og nullpunkt, de er ganske close. Så har du det ene, så har du nesten det andre. For her har vi faktorisert form. Faktform. Ok, vi har det faktorisert form. Så hvis det her har vært muntlig eksamen, og så har jeg spurt, vi har en funksjon, analogfunksjon som ser sånn ut, og den kan faktoriseres sånn. Hva er nullpunktene til denne funksjonen her? Da er svaret 1 og 5. Trenger ikke å regne. Ferdig. Derfor, på side 54 som vi nå er, så er spørsmålet, hva er sammenhengen mellom faktorisering og nullpunkter? Og sammenhengen er, det er egentlig, de er veldig nært relatert. I den forstand at har vi det ene, faktorisert form, så har vi også nullpunktene, 1 og 5. Der står det konklusjon. Dersom et uttrykk er faktorisert, står det nederst på side 54, så har vi umiddelbart også nullpunktene til uttrykket. Helt nederst på side 54. Dersom et uttrykk er faktorisert, så har vi umiddelbart også nullpunktene til uttrykket. Greit. Tredje gradsligninga. Side 55. Kan alle slå på side 55? Og da ser vi på tredje gradsligninga. Ja, eller en liten ting faktisk jeg tror jeg har lyst til å gjøre før vi går dit nå. Det er faktisk følgende. La oss gå tilbake til følgende side, skal vi se. Ja, gå på side 53. Øverst på side 53, øverst til høyre der, så ser vi at der står det de ABC-formlene. Og det som står inni ABC-formelen der nå, det ikke sikkert dere ser dette her, så slå opp kompendiet. Inni der nå, så står det B andre minus AC. Slik at hvis vi skal tegne en prinsippskisse, så vi kan tegne her på siden her nå, for her har dere så vidt plass, så tror vi skal gjøre følgende. Så har vi her, og så sånn er den her boksen, og så har vi ABC,
Och så har vi sån och så har vi där och där. Och så har vi två lösningar. Och så har vi en lösning och så har vi noll lösningar. Så när vi är där x och f av x. Då vill för exempel en andragsligning vara sån i princip, så att vi har en lösning där och en lösning där. Så detta här är principskisse. Som visar att vi har två lösningar. Låt oss se på denna och ha en tillsvarande figur här. F av x och x. Kosten vill principskisse vara när vi inte har några lösningar. Låt oss för exempel se på smiley face situation. Ja. Han vill aldrig gå under x-linjen. Ja. För här är det inga nullpunkter. Den här blir aldrig nullen. Så hvis det är tillfälle så är det ingen nullpunkter. Och det ser vi ju här. Så hvis vi tar den mitta grejen här då. Den mitta situation. Hvordan er den i princip? Hvis vi tegner nå et koordinatsystem og så har prinsippfigurene her, kan dere gjerne tegne inn, rett inn i boka, rett inn i formelsamlingen. Hvordan er situasjonen her når vi har en løsning? Han toucher bare så vidt der, ja. Tangerer så vidt der nå. Og da blir det sånn. Skal prøve, her må vi tegne litt fint da. Sånn som dette her, så kan vi bare ha ett punkt der. Så disse tre figurerne her, tegn dem inn på side 53. Det står, ja, men i tillegg så kan vi skrive det der, slik at vi har det alt på ett brett. Så tegn gjerne disse små her nå, inn på den figuren her, slik at vi ser det. Är det lov att ta kvadratrot av ett negativt tal? Nej, det är inte lov. För vi har inte lärt om komplexanalys här, så det är inte lov. Hvorfor spør jeg det spørsmålet her i den konteksten, i den sammenhengen vi nå diskuterer? Hvorfor spør jeg om det spørsmålet her i denne sammenhengen? Kvadratrot av en negativ tal, det har ingen lösning. Nå ser vi inte driver med komplex teori, så har vi ingen lösning här. Hvorfor spør jeg om detta här i denne sammenheng här nå?
Hva var den der heter? Jeg ikke husker det. Ikke determinant, men... Den kommer ikke på. Denne her uttrykket her nå. Hvis det negativt. Hva da? Da har vi kvadratrot av et negativt tall. Og hvis altså b andre ac negativ, da tar vi kvadratrota av et negativt tall i ABC-formelen. Og da er det? Ingen løsning. Geometrisk sett så betyr det dette. Dette ser vi at det ingen løsning. Slik at når dette situasjonen, da får vi kvadratrota av et negativt tall. Så det å få negativt inn i her, da har vi enten sånn, eller det kan også være sånn med sad face. At en sad face når aldri oppi der nå. Den her har aldri nullpunkt. Toucher aldri her. Så der og der er denne karen her alltid negativ. Med andre ord. Det er en sammenheng mellom geometri og figur, og om den der er negativ eller positiv. Så bare å se om den karen der er positiv eller negativ i ABC-formel i forbindelse med andre gradsligninger, så vet vi, og kan si noe før vi heller har plottet en figur, om en noen gang vil touche x-aksen eller ikke. Blir denne negativ, da vil andre gradsligninger aldri touche x-aksen. Hvis den der derimot er akkurat lik null, hvis den her er lik akkurat lik null, hva slags geometrisk situasjon tilsvarer det? En løsning, ja. Det er riktig. Og det, hvilken figur er det? Så det er den toeren her, ja, den her. Så dette, hvis denne er akkurat lik null, da vet vi at vi er her. Før vi har helt tatt av plottene. Og tilsvarende, hvis denne er positiv, hvor er vi igjen da? Hvilken figur? Hva tilsvarer det her geometrisk? Det tilsvarer den øverste her. Det er helt rett. Så hvis den karen her i ABC-formelen, i forbindelse med andregradsligninger, og bare da andregradsligninger, hvis denne karen inni kvadratrotet her er positiv, ja, da vet vi før vi allerede har plottet den at den må se noenlunde sånn ut. Eller, den kan også se sånn som det her ut. Og sånn mulighet. Sad face. Så hvis dette er situasjonen, så vet vi at denne karen inni her må være positiv. Da har vi to løsninger. Hvis denne karen her er akkurat null, ja, da er vi her. Hvis denne karen her er akkurat negativ, sorry, ingen løsning. Da går vi på side 55, som er tredjegradsligninga. ABC-formelen gjelder kun for en andregradsligning. Det betyr at ABC-formelen gjelder ikke for en tredjegradsligning. Er noen som aner, finnes det en tilsvarende, hva jeg skal si, generalisert ABC-formelen for en tredjegradsligning? Er det også anels? Hva dere tror, tipper da? Tror dere finnes en ABC-formel for en tredjegradsligning? En generalisert versjon av den?
Ja, det gjør faktisk det, men den så komplisert at jeg skulle til å si til og med jeg vet ikke hvordan den ser ut. Så den ganske komplisert. Men det går an å finne nullpunktene for tredjegradsligning ved å se på for å finne nullpunktene enten ved å plotte det eller å bruke en polynomdivisjon. Og hvis vi ser, vi kan trykke på polynomdivisjon her, og da kommer vi til Wikipedia. Men jeg tror at vi skal starte med å se på et eksempel på side 56 på en tredjegradsligning. Og på side 56 der har vi en tredjegradsligning som vi skal plotte, og så skal vi vise på figuren både nullpunkter og toppunkt og bunnpunkt og vendepunkt og konstant og alt mulig rart. Så det jeg har lyst til å gjøre, det å starte med å skrive ned den der. Det her altså 1 10 tredjegradsligning. Og nå vi på side 55. Og så tar vi et eksempel på side 56. Som at f av x lik x i tredje minus 3 halve gange x i andre minus 2x pluss 7. Så skal vi plotte den der, og da bare går vi rett på sak for hvordan vi plotter. Det har jeg lyst til å vise dere i neste kapittel, neste avsnitt. Så nå bare tar vi det her for gitt, og så skal vi prøve å forstå litt den figuren. Jeg lurer på om vi skal få plass til, enten helt nederst på side 57 eller noe sånt, så skal vi skrive tre forskjellige situasjoner. Jeg litt usikker for å få plass der, nederst på side 57, skal vi ta tre små figurer. Hvis vi skikkelig sparsom, så får vi plass til nederst på side 57. Skal vi tegne tre figurer. Figur 1, figur 2 og figur 3. Da skal jeg bare tegne opp figurene først, og så kan dere få lov å se hvordan figurene blir. Og så kan dere disponere plassen deres. Der de tre figurene. Så tegn disse tre figurene der, nederst på side 57, direkte i kompendiet. Og så skal vi diskutere dem sammen ganske snart. Nederst på side 57, tre figurer. Dere får det kanskje plass helt nederst på side 57. Tre figurer. Den første, la oss se litt på den første. Ja, nå har jeg skrevet litt på tavlet da, men hva slags type ligning det her? Det en førstegradsligning. Og hvor mange nullpunkter vil en sånn førstegradsligning ha? Et nullpunkt, ja. Det helt riktig, og det nullpunktet her. Så det kan hende vi må, det var litt liten plass der, så det kan hende vi må bruke litt mer av neste side, eller
max antal 0 pkt. Jeg bruker hashtagget for antall, altså. Hvor mange nullpunkter kan det her ha? Max er 1. Kan det være 0? Ja, ble det sagt her. Hvordan geometrisk tilfelle tilsvarer det om en rett linje, altså førstegradsligning, har 0 nullpunkt? Hvordan situasjon er vi i da? Konstantledd er ikke null, ja, det er riktig. Men hva betyr det geometrisk? Ja, det er rett linje parallell med x, sånn som dette her. Da vil den aldri skjære. Så hvis det er rett linje, sånn som det her, rett linje sånn, så vil den aldri skjære x-aksen. Og hvis den har en liten helling, så vil den før eller senere skjære x-aksen, eller sånn. Men hvis den er akkurat flat, da vil den rette linje aldri skjære. Så det er derfor maks, for det kan ha null nullpunkt. Det er ikke sikkert at altså den her vil aldri skjære. Men du kan aldri ha mer enn et nullpunkt. Det går ikke an. Så på neste. Da er det andre gradsligning. Det er enten sad face eller smiley face, punktum. Og så skriver jeg her, maks antall 0 pkt. Hva er det som skal stå her? 2, ja. Kan det være et nullpunkt for andre gradsligning? Kan det være null nullpunkt? Ja. Men det kan også være 2. Men da spørsmålet, kan det være 3? Nei. Og så skriver jeg helt til slutt, maks antall 0 pkt for en tredjegradsligning. Hva tror dere skal stå her? 3, ja. Og her ser vi har 3 stykker. Vi har en her og en der. Kan det være 2 nullpunkt? Ja. Hvordan vil det være da? Skal vi prøve å tegne det? Det vil vel være noe sånt. Der, da har vi et punkt der, og så akkurat den toucher. Right? Så 2 går. Ena, går det? Det er jo den situasjonen der. Geografen vår. Og da ser vi at denne karen her kommer ikke langt nok ned, og da er det bare denne som bidrar der oppe. Og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Vi skal ikke skrive ned eksplisitt en fjerdegradsligning. Men hvor mange nullpunkter tror du maksimalt en fjerdegradsligning kan ha? 4. Vi skal ikke skrive ned ligninga for en 17-gradsligning. Hvor mange nullpunkter maksimalt tror dere at en 17-gradsligning kan ha? Det tror jeg. Da ser vi tegninga. Ok, la oss se litt på den her. Er det noen som kan fortelle meg ved å se på den grafen der, skal vi bare bruke stirremetoden. Har denne grafen der, den tredje gradsligninga, et maksimalpunkt? Ja eller nei? Et toppunkt. Det har et toppunkt. Hvor foregår det an? Eller hvor inntraff det an? Det inntraff der. Så dette er et toppunkt. Og da spør jeg dere, er dette det absolutt største punktet som er på grafen? Ja eller nei? Nei. For denne her, den går jo rett til himmels. Den her. Den går jo oppover her. Slik at her er et punkt som er enda større, som går oppover her nå. Så det her, det vi kaller, er bare lokalt toppunkt. Så det kan du skrive her nå. Jeg tror ikke jeg skriver eksplisitt, det er toppunktet jeg skriver, men det er et lokalt makspunkt, kan du skrive her, for dette er et maks. Lokalt maks. Så det vi kan gjøre da, så skriver jeg her,
Sånn. Lokalt. Max. Altså han som bor på toppen der, han er kongen på haugen, men bare i nabolaget sitt. Han er ikke kongen på haugen i hele verden, for det er folk som bor her oppe her, og de er jo mye høyere opp. Men han er en lokal helt. Så derfor lokalt. Det punktet der. Hva tror dere det er? Hvis dette er et lokalt maks, hva tror dere det punktet der er? Lokalt minimum, ja. Bra. Så det vi kan gjøre det, vi kan føye til en ekstra kommentar her. Lokalt min kan vi skrive her nå. For det er jo dette punktet. Lokalt minimum. Ok. Dette her er den ligningen vi har plottet. Så dette her, hvis vi setter en ramme rundt den, er den røde ligningen oppå der. La oss se på x lik 0 og sette x lik 0 her. Og hvis vi setter x lik 0, så forsvinner jo alle x-leder selvfølgelig, for det at 2 ganger 0 er jo 0 selvfølgelig, og 3,5 ganger 0 er jo fortsatt 0. Så hvis vi tar bort alle dem og setter x lik 0, hva er funksjonsverdien for x lik 0 for den funksjonen her? Det er 7, ja. På hvilken måte ser du det på grafen? Lokalt toppunkt ble sagt. Er dere enige? Skjær y-aksen, ja. For når x er lik 0, da er vi her. Og hvilken verdi har da funksjon? Jo, det er 7, og det er der. Og det er hverken lokalt maks eller min, det er noe midt imellom. Så dette der, y-aksen, hvis vi nå bare slår opp på side, ja, vi kan slår opp på side 56, og så ser vi da på ligning 197, og så skriver vi bare en pil til den sjueren der, at dette er skjæringen med y-aksen. På forrige side, altså på side 56, øverst på side 56, så skriver vi bare en pil på den sjueren der, og den sjueren der, den har en geometrisk betydning. Den skjær y-aksen akkurat på sjueren her. Det kan vi si allerede før vi har tegnet figuren, og allerede før vi har plottet. Ok, så har jeg et spørsmål til. I påstår det at den f av x'en her, den kan faktoriseres som noe, og det vet jeg ikke hva dette noe er da, gange x pluss 1,8. Hvorfor? Hvorfor kan jeg si, bare ved å stirre på den figuren der, at f av x'en der kan skrives som noe
Og jeg vet ikke hva dette noe er, det har jeg ikke stilling til. Men noe ganger x pluss 1,8. Hvorfor 1,8? Ja. 1,8 krysser x-aksen. Skal vi se om den krysser x-aksen på 1,8? Nei, det vil jeg ikke si at den gjør. Han krysser ikke x-aksen på 1,8. For 1,8, det er jo her. Oi, sånn. Der mener jeg, sånn cirka i hvert fall. Så han krysser ikke helt x-aksen der. Så hvorfor står det da 1,8 der? Ja, det er et nullpunkt, ja. Men nullpunktet er jo ikke på 1,8. Minus 1,8, ja, der er nullpunktet. Ja, men vi sa jo det tidligere i timen at det er en sammenheng mellom nullpunkt og faktorisering. Slik at hvis jeg setter inn minus 1,8 her, så blir det minus 1,8 pluss 1,8, og det er jo null. Altså nullpunkt. Derfor så må, fordi at det er et nullpunkt på minus 1,8, så må det være pluss 1,8 her nå. Altså det må det være omvendt det. På en måte slik at dette skal bli null. For det er poenget at dette skal bli null. Og siden det her, nullpunktet, jeg kan skrive det sånn som det her, om du vil, noe gange x minus x1, men der x1 er lik minus 1,8. Sånn, og hvis jeg setter inn x1 der, så blir det minus minus, gir pluss. Med andre ord, bare for at jeg så på grafen at oi, det er et nullpunkt der, på minus 1,8, så vet jeg at denne kan faktoriseres som noe ganger x pluss 1,8. Og måten jeg ser det på er at hvis jeg setter inn minus 1,8, så får jeg null. Minus 1,8 pluss 1,8 er jo selvfølgelig null. Og noe ganger null er fortsatt null.